Stortinget i Oslo. Her jobber 169 representanter. Jobben deres er å lage lover, bevilge penger og kontrollere regjeringen. Men hvordan er egentlig en stortingsrepresentants hverdag? Vi skal bli nærmere kjent med en av dem. Mitt navn er Børge Vegheim. Jeg er fra Bærnes i Telemark. Jeg er bygd med 1250 innbyggere. Jeg har sittet på Stortinget i 3 år. Den dagen jeg ble valgt inn på Stortinget, det å gå inn døra, det var den største dagen i mitt liv. Alle som er valgt inn på Stortinget, bortsett fra stortingspresidenten, må sitte i en av de 12 fagkomiteene. Fagkomiteene lager innstilling med forslag til vedtak som det skal stemmes over i Stortinget. Ja, du har jo helse- og omsorgskomiteen, du har finanskomiteen, det er jo så mange, det er jo 12 komiteer. Og det vanlige er jo at en representant sitter i én komité lenge. Jeg sitter kort i alle sammen, jeg. Sånn er det med meg. Den første fagkomiteen Børge satt i var finanskomiteen. Finanskomiteen behandler saker vedrørende finans- og pengepolitikk. Jeg er veldig glad for å være i den komiteen her. Altså, de andre komiteene er skikkelig losers. Fagkomiteene lager innstilling med forslag til vedtak som det skal stemmes over i stortingssalen. Flertallsforslaget fra fagkomiteen blir som regel vedtatt i Stortinget. Men Børges forslag ble sjelden tatt til følge. Ja, da går vi videre, Ola. Hallo, du vet litt rart. Dere snakker veldig mye om hvordan spare til fremtidige generasjoner. La oss legge frem for Stortinget følgende. Vi kjøper flakslodd til fremtidige generasjoner. De får flakslodda nå, men skal ikke skrape før 2040. Etter flere mislykkede forslag ble han flyttet til transport- og kommunikasjonskomiteen, som behandler veipolitiske saker, post- og elektronisk kommunikasjon. Men også her fikk Børge problemer. Ja. Jeg må bare informere fagkomiteen i transport at jeg ble tatt i 132 i 80-sona i dag. Jeg så ikke UP, vet du, for jeg har i speilet, for jeg har campingvogna bakpå der. Så... Men fartsgrense gjelder jo først og fremst av folk som ikke kan kjøre bil. Tenker på damer og litt sånn. Etter dette ble Børge plassert i helse- og omsorgskomiteen, som diskuterer blant annet alkohol- og rusmiddelpolitikk. Sorry, jeg sent ute. Jeg måtte handle nå. Ølsalget stenger så utrolig tidlig i Norge, altså. Helt vilt. Hva er neste sak? Neste sak er om skadevirkninger av alkohol. Det hør på den her. Når du drikker, så blir du som et kvinnfolk. Kjeften er ikke til å stoppe, du kan ikke kjøre bil. Etter dette var Børge innom mange komiteer. Ingen politiker i moderne tid har sittet i samtlige komiteer i én stortingsperiode. Både komiteer og delegasjoner drar på reiser. Formålet er blant annet å innhente informasjon og knytte kontakter. Thank you. Jeg var på delegasjonsreise i Latvia, og så hadde jeg hørt at de var så fattige der nede i EU, så jeg begynte møtet mitt hjemme og vise frem noen bilder av badet mitt. This is my bathroom. I need it to be fixed. 100 kroner per hour. Who want a job? And you put fuging and lister and fleecer up here. 110 per hour. Ja, man lærer jo veldig mye som stortingsrepresentant. Blant annet at det er ikke alle i EU som har lyst til å legge fleecer i Bærnes. Et viktig prinsipp i fagkomiteen er at diskusjonene skjer bak lukkede dører. Og at medlemmene fra diverse partier skal snakke fritt, uten fare for å bli sitert. Ja da, jeg skal kjempe for taubane mellom Ulefoss og Bø, selvfølgelig. Men det som skjedde i kontroll- og konstitusjonskomiteen, det var litt uheldig. For at det er jo veldig viktig for oss representanter å ha kontakt med velgerne. Derfor sa jeg ja til å stille opp på et nettmøte i Telemarksavisa. Da må jeg logge. Ha det bra, Telemark. Jeg logger opp. Da kan møtet begynne. Dette er en rapport fra politiets sikkerhetstjeneste. Den er selvfølgelig strengt hemmelig. PST skal gå til aksjon mot. Da fikk jeg beskjed om at jeg som eneste representant var fritatt fra all komitéarbeid. Og jeg fikk en lapp fra stortingspresidenten hvor det sto «Skal være en slags miljøarbeider og oppholde seg mest i kantina, vandrehall og stortingssalen». En viktig oppgave for representantene er å lese dokumenter og skrive innlegg som de skal holde i salen. Når det skal være avstemning i Stortinget må minst halvparten av stortingsrepresentantene være til stede.
og det er i stortingssalen man holder de viktigste innleggene. Noe som er litt spesielt for Norge er at representantene fra samme parti ikke sitter ved siden av hverandre, men fylkesvis. Og dette syntes Børge var en dårlig ordning. Jeg har jo blitt veldig god venn da, med en representant fra Sør-Trøndelag, og vil jo gjerne sitte ved siden av han. Men det får jeg ikke lov til. Det er jo veldig strengt her, altså. Og dette tok jeg opp i spørretimen. Så spørretimen er hver onsdag klokka 10, hvor vi representanter kan stille spørsmål direkte til statsrådet og statsministeren. Ærede president, selv om du sitter her på din høye hest, og statsministeren sitter her og brifer på første rad, så synes jeg ikke dere skal straffe oss representanter som har lyst til å sitte ved siden av en person fra et annet fylke. Jeg sitter der og har blitt bestevenn med Thorvaldsen, representant fra Sør-Trøndelag. Hvis ikke jeg får sitte ved siden av han, så krever jeg at statsråden tar sin hatt og går. Nå har stolen blitt veldig lav, ærede president. Dette ble avvist, for de sa dette er utenfor regjeringens ansvarsområde. Bra, venn du. For en representant er det også møter i partigruppene. Her møtes representanter fra samme parti for å bli enige om hva de skal mene om de ulike sakene Stortinget behandler. Ja, grunnen til at det er tomt her nå er at det er onsdag, og da har alle representantene på møter med sine respektive partier, men jeg har jo ikke noen, det er bare meg, for jeg er den eneste representanten jeg som er valgt inn fra lista for vi som er over 40 år og fortsatt bor hjemme hos foreldrene våre, frivillig lista. Det virker jo veldig gøy å være en sånn kjempestor gjeng. Og jeg prøvde jo å snike meg inn på et sånt partigruppemøte. Unnskyld, er det spor av nøtter i den kjeksen her? Det likte de ikke. Kan selvfølgelig prøve. Få til det, kjenner folk, jeg vet du. Fikser det. Børge er flink til å bruke den ekstra tiden på å møte lobbyister, noe som er en del av representantenes hverdag. En lobbyist er en som vil påvirke og informere en politiker på vegne av seg selv, en organisasjon eller en interessegruppe. Bygge i strandsonen næringseiendom. Ja. En representant skal bare lytte til argumentene og kan ikke ta imot gaver eller andre fordeler. Når det gjelder lobbyister, så er jeg veldig nøye på ikke å ta imot noe fra dem. Litt annerledes hvis jeg får noe. Ja, veldig god. For her ofte så er det marsipan tett. Men skal dere bygge mye strandsone, eller? Nei. Det går fint, det altså. Børge er også god til å holde kontakt med velgere. Jeg vet jeg har lovet OL i Bærnes. La meg si det sånn, når jeg nevner OL i Bærnes på Stortinget, ja, da smiler de og ler. Gode vibber. Folk har for store forventninger til hva man kan få til som stortingsrepresentant, altså. Det er så mye man skal gjøre og så mye kompromisser. Derfor har jeg slagordet klar til neste valgkamp. Hvis du tror det er så lett å være på Stortinget, så prøv det selv!